kommanderende admiral melder: I natt har tyske krigsskip forsert Oslofjord festning. Klokka 4:30 meldte som heftig kamp med festningens batterier. Bilene venter, far. Må vi dra. Militær. Overraskende. De mener alt dette kommer av overraskende. Heil Hitler. Skjøt våre soldater i et forsøk på å komme seg til oss. Til hans majestet kongen! Vi må få slutt på dette marerittet!